Ett av seks barn er rammet av krig og konflikt. Ett av seks. Barn er det kjæreste og skjøreste vi har. Og krig og konflikt rammer dem hardest. Blir de syke eller skadet, er medisiner og legehjelp ofte umulig å få tak i. Er maten dårlig, eller det er for lite av den, så er det de som skal vokse og utvikle seg som lider mest. Må de flykte eller bli utsatt for andre dramatiske opplevelser, må de bære med seg traumene resten av livet. Mange tusen barn dør hver dag av årsaker som er svært enkle å gjøre noe med. Og Røde Kors gjør noe med det. Røde Kors hjelper barn som må vokse opp i krig og i krise. Men for å kunne gjøre det, trenger de din og min hjelp. De trenger vår støtte. Det koster også lite, men gjør så stor forskjell. Bli Røde Kors-fadder.